Uff, uff, nå holder vi å bli like en fotballspiller da. Eller en sin fotballdag. Så. Vi må prøve å komme til politimesteren uten at alt for mange ser oss. Ellers kan vi gå sammen med fylene på vannet, så kan vi kaste oss ned den kan komme. Det var en utmerkende idé. Er det noen som har drømt hvordan vi kan få politimesteren til å bestemme? Og ja da, drømmen var fin helt til vi ble vekt av den fotballdommeren. Åh, hvor var det du kom i drømmen da, Storm? Vi var kommet til et rom der politimesteren satt og snakket med seg selv, og så våkna jeg. Akkurat, da vet vi at vi skal til et rom der politimesteren er. Kom, nå går vi og finner politimesteren.